Velkommen til denne meditasjonen. Sett deg godt til rette, eller legg deg ned. Sørg for at temperaturen er behagelig. Og vit at om du opplever angst her og nå, så er du ikke alene. Og du behøver ikke å forhindre din angst. Nå skal den få være fullstendig til stede. Lytt til pusten din. Kjenn etter. Hvordan er pusten din? Er den urolig? Pusten din i takt med angsten. Mest sannsynlig så er den det. Angsten er der for å fortelle deg om ditt liv, om dine opplevelser, dine minner, dine forhindringer, slik du opplever din hverdag. Strekk nå ut kroppen din, og kjenn at du er komfortabel i de klær du har på deg. Om det er nødvendig, hent et teppe for å gjøre det mest komfortabelt for deg selv. Se for deg et hvitt lys under fotbladene dine. Et hvitt lys som går opp i alle tærne dine, som fester seg i foten din og føres videre opp gjennom leggene dine. Det hvite lyset fester seg rundt knehalsene dine. Det omgir lårene dine. Det går opp i hoftene dine, og nå når det til navlen din. Det hvite lyset går inn i navlen din og blir der. Det hvite lyset går fra magen din og helt ned. Nå går det videre til brystregionen din. Det hvite lyset fester seg rundt halsen din og omgir hodet ditt, går ned i neseroten, ut i skulderbladene igjen, nedover armene, og til slutt fester seg i fingrene. Pust dypt inn og ut. Inn gjennom nesen og ut gjennom munnen. Fortsett slik, opp til 10 pust, mens det hvite lyset brer seg nå fra hendene dine, oppover armene, inn gjennom skulderbladene, opp i nakken, nedover nakkevirvlene, og til slutt ender opp i ryggen din. Du er nå fullstendig omgitt av det hvite lyset. Det skifter farge fra blå til grønn, fra grønn til gul, fra gul til oransje, fra oransje til rød, fra rød til indigo, og nå tilbake til hvitt igjen. Vit at du er trygg i dette hvite lyset. Lytt til pusten din, og kjenn hvordan nakken din slapper av. Sprik ut hendene, sprik ut en av fingrene og alle dine tær. Om du kjenner du er anspent nå, ingen fare. Det er angsten som snakker til deg. Angsten forteller at den vil du skal ta vare på deg selv. Du kan ta vare på deg selv. Vit at dette hvite lyset finnes i deg i utgangspunktet. Om du skulle føle deg
utilstrekkelig. Se for deg det hvite lyset gå opp gjennom føttene dine og spre seg på denne måten. Du kan nå vende tilbake til din hverdag og vite at det hvite lyset vil omgi deg og stråle ut mot alle andre og påvirke dem med alle dine gode ønsker. Jeg ønsker deg en god dag.